når jeg av og til er stand-upper, så pleier jeg å tulle med et eksempel på hvordan løgnen er med oss. Det er for meg jobbintervjuet, det moderne jobbintervjuet. Jeg pleier å tulle med at jeg spør de dem, hva er dine dårlige egenskaper? Da sier du at nei, jeg er alt for fokusert. Og de vet at du ljuger. Mm. Sånn at hele intervjuet der er jo egentlig bare en sjekk av om han her er god nok til å ljuge. Det er så utrolig bra sagt. Ja, sånn at du har en, du har en sånn, jeg ljuger, de vet at du ljuger, jeg vet at de vet at jeg ljuger, og ingen snakker om at vi ljuger. Og det er en sånn, for meg en sånn, veldig godt bilde på det vi holder på med hele tiden i Vesten. Da. I Russland vet man at myndighetene lyver for deg. Du må late som at du tror på løgnene til et visst, i en viss grad må du gjøre det for å kunne leve i dette samfunnet. I Vesten så har vi også våre egne autoritære mekanismer som vi ikke er like avklarte som russerne. Vi har ikke kommet til det punktet om at alle vet at de lyver for oss. Velkommen til Tøyes time, en Minerva-podcast. Dersom du er interessert i å støtte Minerva, så foreslår at du løser abonnement, eller så kan du bare sende en liten vips til Minervas nummer som du finner på nettsidene til Minerva, merket Tøyes time. Og i dag har jeg med meg et av mine favorittmennesker her i Norge, Ole Asbjørn Næss. Du er meg et mysterium. Første gang jeg støter på deg, så har du skrevet en av de mørkeste romanene i Norges historie. Det er Natt. Aftenposten, i deres anmeldelse, skrev de «En kan saktens lure på hva som foregår i hodet på Ole Asbjørn Næss». Hva er det som foregår i hodet på Ole Asbjørn Næss? Ja, det er det jeg prøver å... Det er jo det jeg skriver om, holdt jeg på å si. Men det er jo veldig mye som foregår. Men Det er Natt var jo et veldig... Jeg har jo alltid vært veldig opptatt av filosofi, da. Eller i hvert fall liksom hverdagsfilosofi i form av sånne store spørsmål. At jeg har vært veldig... Jeg har likt sånne spørsmål som gjør deg litt... studerte jo litt filosofi. Og det likte jeg litt, for der av og til så får du sånne spørsmål som gjør deg litt svimmel, da. Ja, når du begynner å spørre... Når du begynner å forstå at... Menneske, samfunnet, det er en langt bredere normal enn det vi er, liksom, for vi er jo sånn, hva som er normalt og hva som er abnormalt, men normalen er en del bredere enn det samfunnet aksepterer. Ikke sant? Jeg leste i går, jeg driver og leser Krig og fred om igjen nå, og der skriver, der har Tolstoy en veldig, veldig fin observasjon hvor han skriver at vi mennesker er ofte som en skipper på skuta i godvær, da. At vi flyr rundt på skuta og gir order og forteller hvor vi skal, og så plutselig kommer stormen, hvor skuta bare blir kastet rundt av krefter utenfor vår kontroll, og skipperen har ingenting han skal ha sagt lenger, det er bare å skalke lukene. Og det er alltid det som har, det har alltid fascinert meg veldig i litteratur, da. At jeg føler alltid at eller veldig mye litteratur som jeg har lest, da, er litteratur som foregår i sånn smult vann. Når, husker du, når jeg gikk på forfatterstudiet, så sa Eldrid Lunden til meg at du må skrive om det å gå på butikken og handle melk og brød. Ok, det er Knausen gjør, er det ikke da? Ja, jeg skal ikke... Ja, eller i hvert fall veldig mange har gjort det, da, at denne hverdagslige poetikken, mens for meg har det alltid vært litt sånn, nei, jeg liker de store spørsmålene og masse handling og dramatiske hendelser og store begivenheter. Og der føler jeg vel at norsk samtidslitteratur kanskje har vært litt for lite dramatisk, da. Og nettopp dette her med at det blir en sånn, en veldig, jeg pleier alltid å minne meg selv på at min mor, som er født i 1933, at hun hadde tyske soldater i stua si da hun vokste opp. Altså min... Og da tenker jeg, det er det utfallsrommet vi lever i. Og hvis du ser da, hvis vi tar en nærere tid, da, så hadde vi 9/11, og så fikk vi finanskrisen, og så fikk vi 22. juli, og så fikk vi oljekrisen, og så fikk vi pandemi,
Og nå har vi en landkrig i Europa. Og det viser også hvordan vi hele tiden balanserer på en slags sånn grense av kaos, da. Ja, for det synes jeg er så kult på boka er at, ikke sant, hvis det er et, nå bare, dette er hvordan jeg leser boka, liksom spørsmålet som ligger implisitt i hele boka er, hvorfor ikke? Ikke sant, at det, fordi at den har blitt sammenlignet med en slags norsk American Psycho, men det er det ikke. American Psycho er, for, selger deg en pakke, den forteller om jappetiden som har gått amok. Du forteller ikke om noen jappetid som har gått amok. Du beskriver et samfunn der insentivene er i endring, insentivene for god oppførsel, for moral, alt sammen er, liksom, hva skjer hvis vi ikke lenger har kirken som forteller oss hva vi skal gjøre? Hva om vi ikke har kjernefamilien og ekteskapet innenfor de rammene som det en gang var? Hva med meg? Og hvorfor ikke? Og det gjør det hele så forbanna mye mer skremmende. Ikke sant? Fordi den er jo sånn, du er veldig god på å trekke oss inn i hovedpersonens perspektiv, der han stiller seg spørsmål, filosofiske kanskje, men de er høyst reelle også. For en russofil person, da, det er jo et belastning, i hvert fall kulturelt sett, så har jeg alltid vært veldig, veldig glad i både russiske komponister og russiske forfattere. Eller grunnen til at jeg har vært så opptatt av russere er det at de setter det ting så innmari på spissen. Hva liker du å lese av så, russisk litteratur? Ja, nei, hvis vi tenker på for eksempel da, sånn som den som inspirerte Det er natt, er jo veldig mye forbrytelse og straff. Mm. Ikke sant? Så jeg ser jo på Mikkel i Det er natt som en slags sånn moderne Raskolnikov, da. Og Raskolnikov har jo veldig denne opptattheten av at siden Gud er død, så er allting lov. Og så kan du si at Mikkel er en Raskolnikov av vår tid, da. Men som er mye mindre mens Raskolnikov slåss med mye kristentankegods og etter hvert da finner også en frelse i det da, så finner jo Mikkel, hans religion er mye mer økonomi da, han er jo en økonom, og det er jo jeg også, og det jeg er litt opptatt av der, er hvordan økonomi ikke bare påvirker, altså det gir deg et blikk på samfunn og forståelse, men det forandrer deg også som menneske. Insentivene som økonomien skaper. Ja, altså måten å tenke på, ikke sant? At du blir etter hvert, sannsynligvis etter hvert som du blir formet av økonomien, så får du et verktøy, men det verktøyet forandrer også deg, da, hvordan du ser på verden, og hva er kost-nytte, og legge den analysen til grunn. Og så er det også et veldig, det blir jo en ideologi i den forstand at det blir veldig vanskelig å forstå, og det er jo noe økonomi har til felles med enhver vitenskap, tror jeg, at når du kommer veldig dypt inn i den vitenskapen, da, så blir det din forståelseshorisont for absolutt alt. Da. Så det var jo en lek med det, men og det er noe annet med russere, er at der i russisk litteratur så finner du også en kynisme, da. En ærlighet, som jeg, mens vi i Vesten er jo mye mer dobbeltmoralske. Det, altså, det tenker jeg, hvis du ser på krigen nå, så er Russland veldig sånn, dette er krig, ikke sant? Det er nesten alt lov. Liksom, du er med oss, eller du er mot oss, og da skyter vi deg. Mens vi er mye mer opptatt av at vi skal føre krigen ordentlig. Vi skal sette regler for krigen, ikke sant? Og i den forstand så kan vi da si at vår Afghanistan-krig var riktigere enn den russiske Afghanistan-krigen. Mens en russer ville si, give me a break. Ikke sant? At dere var der lenger enn oss, og dere var sannsynligvis i sum jævligere enn oss. 127 000 afghanere døde i krigshandlinger i løpet av de 20 årene som vi var der.
Og det også morsomt også å se at vi, hvor forferdede vi over at russerne kan finne på å kalle dette en spesialoperasjon. Da vi vittlig kalte hva vi gjorde i Afghanistan for et oppdrag, vi var aldri med på at det var krig. Men 127 000 mennesker drept i krigshandlinger, det veldig mye altså, for noe som ikke var en krig. Ja, ikke sant? Og det er der jeg tenker den. Og nå vil jeg ikke at dette skal høres ut som om jeg på noen måte liker eller sympatiserer med Putin. For å si det sånn, Putin er en slags kommunistisk fascist da. I Mangland og en forferdelig person, men samtidig så tror jeg at vi hadde vunnet i Vesten på å bli ærligere da. For eksempel denne motviljen hos norske politiske ledere til å innrømme at vi var med på en krig. Ikke sant? De har jo også alltid holdt det. Og hvis de hadde sagt det da, så ville det kanskje fått den konsekvensen at vi hadde trukket oss ut før, og veldig mange liv hadde blitt spart, og resultatet hadde jo blitt det samme, Taliban-styret, før eller senere. Da. Men det er kanskje litt hvorfor jeg skriver, da. Det er litt en, at jeg føler at det å være ærlig, da, i en roman så kan du behandle mange flere aspekter, mange flere dimensjoner enn det du kan gjøre i en artikkel eller i en samtale, fordi at en roman kan både være filosofisk essay og den kan være en handlingspocket action psykologisk studie. Altså romanformen kan du hive absolutt alt inn i, da. Men selvfølgelig, den har jo en stor svakhet, da. Og det er jo det at du er fryktelig avhengig av en velvillig leser. Mm. Eller å treffe leserne. For det er, og det er jo også etter hvert en... jeg føler jo ikke at jeg akkurat har... Jeg har jo ikke hatt noe kommersielt gjennombrudd som forfatter. Det er jo ikke sånn at jeg kan lene meg tilbake og leve på royalties. Ikke sant? Så, nesten ingen kan det. Og det er, du spurte her før vi begynte hvorfor jeg vrei meg til krim, da. Ja. Og det er nok rett og slett litt det der, at jeg opplever at veldig mye norsk, eller mye sånn kunst da, i Vesten, vrir seg veldig vekk fra folk, da. Mm. At det blir en sånn, litt sånn som samtidspoesi, at det er blitt veldig innadvendt og lukket. Og da føler jeg at det dør. Jeg har lyst på mange lesere, da. Sånn helt ublygt. Det er jeg også. Men for å ta opp det du sier, for det er noen ting som er åpenbart er sant, men det er litt avhengig av at du har lest en del russisk litteratur, så jeg selv er veldig glad i Solzhenitsyn. Og en av de tingene som Solzhenitsyn skriver om er, ikke sant, i Russland vet man at myndighetene lyver for deg. Altså det er nyttige løgner, og du må late som at du tror på løgnene til et visst, i en viss grad må du gjøre det for å kunne leve i dette samfunnet. Men det skaper også en slags frihet, det at du vet at de lyver for deg, til å være ærlig om andre ting, og du får en sånn utrolig krass form for ærlighet som stiger opp igjennom mye russisk forfatterskap, fordi alt aldri levde i demokratier. Og det står i en slags sånn, og det er noe som kommer frem i det natt, er at også vestlig samfunn lyver for oss selv. Men også her er vi avhengige av noen grad å late som at vi tror på ting som vi ikke vet helt stemmer. Samtidig som at farene er også ganske betydelige i Vesten. Så jeg hadde en podd her med Rødsten, og så skulle jeg ta, så bare, jeg var i England, skulle jeg sjekke det, så det var umulig å få høre det på den podden, fordi at Rødsten hadde sagt noen ting om koronavirusets opprinnelse. Og da ble det liksom tatt ut av den normal YouTuben, og lagt inn sånn der, for er du sikker på at du vil inn her i rom? Fordi han hadde sagt at, ja, men det står jo ikke til troende, den forklaringen vi har blitt gitt, står ikke til troende, og da blir det liksom løftet ut i den. Og da, for at jeg var på et universitet i England, så ingen som er ved et universitet kan få lov til å se den YouTube-videoen. Så liksom, det jeg forsøkte bare å få fram, at i Vesten så har vi også våre egne autoritære mekanismer som
som vi ikke like avklarte som russerne. Vi har ikke kommet til det punktet om at alle vet at, det, at, at de lyver for oss. Alle vet at Putins beskrivelser av krigen ikke stemmer. Alle vet det. Og det muliggjør da en ganske sånn kald, kynisk virkelighetsbeskrivelse, der vi i Vesten sliter litt med det. Og tror du boka di ble litt for ærlig? Jeg tror... Jeg vet ikke, altså alle... Det er jo veldig vanskelig å skrive bøker. Det er jo avhengig av selvtillit. Det er jo vel i hvert fall jeg det. Så jeg skryter jo voldsomt av mine egne bøker inni mitt eget hode. Da. Mm. Men det jeg tror... Jeg tror vi har en tendens alle sammen til at vi liker å lese ting som forteller oss det vi allerede vet. Da. Og i den grad en bok utfordrer et bestående paradigme eller noe vi finner behagelig eller vekker uro, desto vanskeligere har man for å omfavne den. Da. Og dette var jo en bok jeg skrev, for jeg valgte jo et førstepersonperspektiv, jeg-form, hvor jeg liksom virkelig skulle skrive frem jeget, og så skulle leserens reaksjon være skrik imot. Og det tror jeg nok kanskje var en... Eller jeg tror kanskje jeg hadde gjort det enklere for meg selv, da, hvis jeg hadde solgt det i tredje person. Så Dostoevskij gjorde det. Ja, og holdt det en distanse mer, og kanskje lagt inn noe mer... typiske realistiske forklaringer et eller annet, for meg så var jo dette en veldig sånn et filosofisk og tekstlig eksperiment da, og en lek, kan du si, men det var jo ikke ment, noen kritiserte jo boka for at han var usannsynlig da, han passet ikke med den gjengse forbryteren, men der føler jeg vel at kanskje ettertiden har gitt meg rett, at jeg føler at mye av det som du ser nå med den oppblomstringen av for eksempel incel-bevegelsen og det fokuset vi har hatt på vestlig mannlig sinne da, etter det så føler jeg jo at boka var tidlig ute da, at den tok det veldig bra. Så sånn sett så synes jeg jo at boka står som er på det, da. Men jeg er jo mildt sagt inhabil. Ja, du er inhabil, men jeg synes bare boka er så, så forbannet interessant, på grunn av at liksom, du vet, Freud hadde en tanke om at han snakker om seksualitet, men seksualitet som undertrykkes vil gi seg utslag i perversjon. Ja. Og han sier liksom at så restriktive som vi er på sex i Habsburg, det er ikke en god idé, for det gir seg utslag i perversjon. Mens din bok er liksom og tar det, og plugger inn ampen og skrur opp til 11. Nei, det er ikke bare seksualitet, det er hele pakka. Og denne Mikkel-skikkelsen blir en person som i likhet med deg selv lever i samfunnet, som spiller etter samfunnets regler. Han aksepterer at de finnes. Men dette skaper jo en dissonans i han. Han får ikke dette til å funke, ikke for seg. Utad får han det til å funke, men ikke for seg. Og utkommer da ren perversjon, i alle fall sånn slik jeg leser boka. Ja, og der... Og det er vel litt det jeg mener at det er den terskelen vi har for et godt, vellykket liv, da, eller for å, i og med at vi har, jeg pleier ofte å vende tilbake til et dukkehjem, for der har du jo Nora og Helmer i dette borgerlige ekteskapet sitt, og Nora etter hvert som utfordrer Helmer at hun er ikke fornøyd med denne rollen med at hun er hans lille lerkefugl, og han er forsørgeren. Mm. Hun mener at de skal forenes i en sann kjærlighet. Da. Mm. Og det tror jeg er denne Nora sin forståelse av sann kjærlighet. Da. Den tror jeg ligger veldig sterkt i oss alle i vår tid. At det er egentlig det vi drømmer om
i et hvert parforhold da. At det burde kanskje vært ekteskapsritualet vårt, at hun sier at jeg ser deg, Ole Asbjørn, med alle dine feil og mangler, og jeg elsker deg, og jeg kjenner hele din forhistorie, og jeg elsker deg, og så sier jeg til henne da, at jeg ser deg med hele din forhistorie, alle dine feil og mangler, og jeg elsker deg, og så skal vi da i en slags sånn voldsom symbiose da, bare danse oss gjennom resten av livet som likestilte parter. Det kommer jo ikke til å gå. Nei, altså jeg tror i hvert fall for veldig mange så går det ikke i det hele tatt. Og for mange av dem det går med, så skal du jo ha voldsomme økonomiske ressurser da, for å få det til å funke. Men dette er jo ikke noe som ikke går bare i Norge. Altså nå en sånn gammel kjepphest for meg er jo demografi. Og det var jo en ting jeg ble veldig opptatt av allerede sånn rundt 1999-2000, hvor du særlig så, da så du allerede da de veldig lave fødselstallene i Europa, og også i Russland, og da var de forholdsvis høye i Norge, da lå det sånn, lenge lå jo Norge som en litt sånn... Rundt 1,6 for Norge, mens resten av Europa begynte å falle ned på 1,3-tallet. Da lå Norge så høyt som 1,9, tror jeg, ja, okay. Tilbake der, så i Norge var det liksom ikke noe oppmerksomhet rundt det, men jeg tenker alltid at der har vi har en veldig spesiell tid da, hvor vi liksom mislykkes med det som samfunn, og hvor jeg tror at den det er en sånn ting som jeg har vært opptatt av da, for dette er jo et kjempeproblem, mener jeg, at vi igjen over tid så vil vi jo forsvinne eller bli færre, men i den grad vi snakker om det nå i vår tid, da, så vil jo de fleste i miljøbevegelsen vil si at dette er bra, ikke sant? At dette er jo fint, liksom, kloden har allerede for mange folk, og vi tar nesten noe ansvar ved det. Mens jeg tenker at det er mer et... det er det store... feltet hvor våre samfunn mislykkes, da. At der har vi virkelig klart å ødelegge noe. Men igjen, vi tør egentlig ikke se på det. Vi tør egentlig ikke, og det er litt den der, enhver debatt, du snakket om løgn, da. Og løgn i Vesten, men jeg tenker når jeg av og til er stand-upper, da, så pleier jeg å tulle med et eksempel på hvordan løgnen er med oss. Det er for meg jobbintervjuet, det moderne jobbintervjuet. Ja. Ikke sant? For alle som har vært på et jobbintervju vet jo at jobbintervju, så spør han deg om, jeg pleier å tulle med at jeg spør deg om hva er dine dårlige egenskaper, da sier du at nei, jeg er alt for fokusert. Ja, tenker bare på jobben. Alt for opptatt av detaljer og for allting riktig. Det er veldig viktig for meg. Og så spør du deg hvorfor akkurat dette selskapet, og sannheten er jo at sannsynligvis så er det for at du trenger penger, og nå må jeg ha en jobb fort, og jeg har... Det var de som kalte deg intervju. Det var de som kalte deg intervju, ikke sant? Og du tror ikke du får noen av de andre jobbene du har søkt på, men da må du jo med en gang si at du er veldig interessert i DNB sin mangfoldsstrategi, og du synes det virker så spennende, et eller annet. Sånn at og de vet at du ljuger. Sånn at hele intervjuet der er jo egentlig bare en sjekk av om han her er god nok til å ljuge. Det er så utrolig bra sagt. Ja, sånn at du har en sånn, jeg ljuger, de vet at du ljuger, jeg vet at de vet at jeg ljuger, og ingen snakker om at vi ljuger. Og det er en sånn, for meg en sånn veldig godt bilde på det vi holder på med hele tiden i Vesten. Da. Og så kan man kanskje si til forsvar for den løgnen her, da, at det er bedre. Kanskje er det bedre med en del løgn og en del dobbeltmoral og en del falske høye prinsipper enn den brutale kynismen, da? Jeg tror nok at du har rett, at på et eller annet punkt så er den brutale kynismen en sånn der, en filosof eller en konges innsikt. Det bør ikke være samfunnsmoral. Samfunnet må holde sammen av noen ting. På den andre siden så har du liksom det, og det er også interessant med russerne, for å vente på, siden de opplevde så jævlige regimer, så har de vært langt mer
åpne med seg selv i forhold til løgn. Bare gi deg et eksempel. Ikke sant? Mark Zuckerberg har investert hele Facebook i Meta. Han skal lage The Metaverse. Og kronjuvelen i dette deres nye artificial intelligence-plattform. Problemet at ingen liker den jævla plattformen, ikke sant? Så når de startet, så hadde de 200 000 folk som hadde meldt seg på dette, som veldig lite, og så begynte folk å melde seg av. Og så går det ut et brev fra den høye port til arbeiderne. Som da, la oss si da, at mange av disse arbeiderne har gjort nettopp det, at, liksom, at de våknet ikke opp som barn og ville jobbe for Meta, men de fikk jobb i Meta. Og så det veldig anklagende om at liksom, folk elsker ikke dette produktet. Men det må vi gjøre, for de kommer jo ikke til å elske det hvis ikke vi elsker det. Så kom igjen, sett i gang og elske, folkens. Jeg synes også at ordet love, de bruker ordet love, som jeg synes som et sånt, det et sånt utrolig vakkert uttrykk for mennesker, for det noe som, det noe som kommer innifra, det en tilslutning, men her kommer Meta, krever ikke at du skal, liksom, at du skal late som, du skal faktisk elske det. Kom igjen nå! Ikke sant? Og det jo liksom den der greia som jeg forsøker å få, liksom, folk må ikke tro at jeg tilhenger av konspirasjonsteorier, jeg har den oppfatningen at det aller meste som kan forklares med konspirasjonsteorier forklares langt bedre med en kombinasjon av kaos og inkompetanse. Men det mye i det moderne liv, der det ganske mange regnestykker som ikke går opp, og som du bare velger å se bort ifra, da. Det ville vært greit å vite hvor koronaen kom fra, og strengt tatt så som voksen menneske så ville du jo trodde at det burde være en stor interesse blant myndigheter for å finne ut hvor det kommer fra, men ja, det sikkert greit. Og det liksom, også når man begynner å diskutere det, så blir man da satt over i liksom, to the dark side, der du må klikke ekstra for å liksom, vil du virkelig høre på dette greiene her. Liksom. Ja, det jo på en måte det. Det det evigvarende jobbintervjuet vi på en måte deltar i, da. Ja. At du skal bli den, når vi da forlater intervjurommet, da, og går ut på Twitter eller på andre steder, så hvis du da en av, det kanskje derfor man reagerer så sterkt, ta sånn Steigan da, eller andre sånne konspirative blogger, så tror jeg, egentlig ikke. Kanskje det er spørsmålene de tar opp, eller at det det som blir. Men det de på en måte viser, da, det det at de utenfor dette her subtile spillet. De vil liksom ikke delta i det. Og da viser du en form for sosial inkompetanse, da, som gjør at du blir ekskludert. Altså liksom, vi kan ikke ha deg, fordi at denne scenen vi alle skal delta i nå, har visse formkrav. Og du som da for eksempel ta sånn med covid, ikke sant? Så jeg kan ikke noe om covid eller noe, som jeg bare antar at det liksom en dose WHO, en dose CDC i USA, en dose kinesisk, en dose CIA. Og så det på en måte, og så vil det være noen epidemiologer og noen historikere som roter i det her. Men liksom, nå må vi andre bare move on. Ikke sant? Denne pandemien over, og så kjører vi videre. Mens så vil enkelte da bare si at ja, vi kan jo ikke kjøre videre. Dette var liksom, verden stengte ned. Vi må vite hva som skjedde. Vi kan ikke gå ut. Men liksom, da har liksom alle andre bare hoppet på det andre toget. Og så de har bare moved on, ja, ikke sant? Ja, de har moved on, sånn at det, du ikke finner ut noe mer av hva som egentlig skjedde. Fordi at de jo ikke noen posisjon til å gjøre virkelig gravejournalistikk på det feltet her. Da måtte du dra til Kina og besøke dette berømmelige laboratoriet. Altså, ja, man måtte gjort et stykke arbeid, ikke sant? Men som hadde vært enormt, ikke sant? Men du kommer ikke der, sånn at det litt den der, og det denne sånn, den, og noe annet tenker jeg sånn, med den alternative energikommisjonen da, som kom nå. Og det jo litt det samme, ikke sant? For at jeg har veldig mye sympati med kritikken av gammel strømpolitikk, og jeg mente jo at det var feil med de kablene og sånt noe, men samtidig så
dette er liksom vedtak som ble gjort for 10 år siden da. Mm. Og det ble demokratisk gjort, og hva skal man gjøre liksom? Ja, ja, og nå er vi befestet, og vi må begynne å forholde oss til det. Og da kan liksom, hvis svaret hele tiden er at nå skal vi bare spole tilbake da, og gjøre om på det, som ble vedtatt den gang, fordi det var sterk interesse for, og nå har de interessene festet seg enda mer, så blir du bare stemplet som irrelevant. Sånn som den alternative energikommisjonen, tror jeg kommer til å... den er liksom død og begravet om 14 dager da. Så lenge altså? Jeg tror at den kommer til å være død og begravet mer eller mindre samme dag som det legger før for deg. Ja, den var sannsynligvis død, men da, det lever et lite liv litt i fellesforbund og hele der. Men den energikommisjonen som sitter og jobber nå, kommer ikke til å... forholde seg til den, da. Sånn at det er denne, og det er litt morsomt, for jeg er jo alltid, jeg er jo ikke noe flink til sånne subtile danser selv. Ikke sant? Da hadde jeg sannsynligvis solgt mye mer enn det jeg har gjort. Men det er noen observasjoner jeg gjør meg, da. Ganske mange forfattere som skriver en sånn bok som deg, ville ha bare flyttet på hytta, og liksom isolert seg fra menneskene, og skrevet. Men du tok steget ut i livet, etter å ha skrevet, og så blir du en av Norges, kanskje mest folkekjære journalister. Skrev for Finansavisen, gjorde du ikke det? Jo. Og der gikk du opp imot noen av, for liksom, jeg tror at du litt ganske inspirert av Ibsen, ikke sant? Ibsen sier jo at hvis du tar livsløgnen fra et menneske, så har du også deres livsberettigelse fra dem. Men så du nappet jo i en del av de kompromissene, der alle sammen var enige om noen ting som rent faktisk ikke stemte, men alle var ganske komfortable med at vi i det minste var vi enige. Da. Og det var også på innvandring. Hvordan opplevde du det? Det var jo... Det er litt sånn, der vekker du på en måte meg, for det husker jeg veldig godt, at det er jo en, det følger jo litt av det å være opptatt av demografi, være født i Oslo og se hvordan byen forandrer seg da. At du blir opptatt av det. Og så følte jeg at der var det en sånn offisiell løgn da, som veldig mange sto for, altså Høyre Arbeiderpartiet, Samfunnssivita var på det, ny analyse var vel det som sa det at statsfinansielt sett så er innvandring og da ikke-vestlig innvandring kjempelønnsomt. Og da følte jeg bare at løgnen ble for drøy da. At da må du si ifra. Og så er det sånn jeg har alltid vært veldig opptatt av popper da. Og det åpne samfunn, og da mener jeg at hvis det åpne samfunnet skal fungere, så kan du ikke ha blindflekker. Du må kunne gå inn og diskutere, og etter hvert så vil jo liksom debatten kanskje liksom bevege seg, men du må i hvert fall tørre å ta den, da, eller du kan ikke bare skrive tabu, og så ikke gå inn der. Nei, for jeg antar jo nå at alle dine journalistkolleger som kritiserte deg sønder og sammen da du skrev om dette, de har vel alle kommet og beklaget og innrømmet at de tok feil, tatt deg hånda, sier sorry. Nei, altså... Det, for det er jo ikke sånn det funker, er det? Nei, altså det som skjedde der var jo først en sånn voldsom stillhet, da. For jeg husker når vi kom med den innvandringsregnskapartikkelen, så trodde jo jeg at nå skulle det bli ordentlig rabalder, og så ble det stille. Og så ble vi kalt inn til Finansdepartementet, da, som ettergikk regnearkene. Og så husker jeg at det var en fra statsministerens kontor, som var litt sånn spydemote på Twitter. Og da husker jeg er ganske hissig, så da ble jeg veldig hissig. Da sendte jeg ham alle regnearkene. Ja. Hva het han for noe? Han der typen. Nå husker jeg ikke, men da sendte jeg om regnearkene, og da sendte jeg det også til alle på SMK da, og sa at ikke ljug på Twitter om de resultatene her. For det er jo ikke, altså, det er jo ikke rocket science liksom, at det er veldig mange trygdet. Så blir det dyrt. Og der føler jeg at man i hvert fall har klart å flytte debatten, altså det er jo ikke noe snakk om nå at flyktninger ikke koster penger. Ikke sant? Det skjønner enhver i der har liksom det åpne samfunnet fungert da. Men hvis du ser da forskjellen på Norge og Sverige da, var at i Norge har vi i hvert fall hatt
debatt om det. Blasset det, altså. Ja, men om den debatten har vært for, for mye overlatt til FRP, da, og at venstresiden har sviktet fundamentalt der. Fordi de burde virkelig vært interessert, for eksempel, en ting som jeg alltid har tenkt er liksom, hvorfor ikke venstresiden mer opptatt av at forskjellen mellom innvandrergrupper så stor? Ikke sant? Hvorfor gjør tamiler det så bra, og somalier det så dårlig? Ikke sant? Gått inn og sett på det. Og liksom, hva kan somalier lære av tamiler? Og hatt direkte overføring, utfordret det somalier på det, for eksempel. Ikke sant? Men i stedet så har man bare hatt en sånn... lagt det, mens i Sverige, hvor man la helt lokk på det, da, så ser du at der ble jo utviklingen mye verre. Og når du får et skifte, da, så blir det veldig, veldig brutalt. Og de må dra i bremsen så til de grader. Men hvor man har nådd nivåer, da, som gjør at man spør seg, liksom, hvordan kommer dette til å gå om 10 år, ikke sant? For det er jo også en sånn jeg pleide å si en stund at jeg tror man skal være veldig forsiktig med å la mange mennesker komme, men samtidig få dem til å føle seg uvelkomne. Så jeg er litt den der, ofte så er det smartere å liksom, hvis veldig mange skal komme, så bør du la dem føle seg veldig velkomne, sannsynligvis. Mens hvis du havner i den, sånn som jeg tror kanskje Sverige kommer til å havne i nå, da, at de har latt masse mennesker komme, som nå etter hvert kommer til å føle seg veldig uvelkomne, ja, så spørs det hvordan det her blir. Men sånn journalistisk sett, så er det også, dette er jo også sånn gullgruver, da. Sånne blindsoner. For det er jo super opp til, liksom, ingen andre, det er kjempeviktige saker, og veldig mange bare lukker øynene og vil seg ikke forholde seg til det. Så da kan du jo leve godt og bli anerkjent og ha det bra, så lenge du holder, liksom, du holder de journalistiske grunnreglene. Men hvordan gikk det egentlig for deg som journalist? For dette, så jeg har snakket med journalister som ser det du sier, at det er en gullgruve, og det er gode saker man kan skrive, samtidig som journalister er veldig redd for omdømmetap, da. At de skal liksom, at de på en eller annen måte skal bli mistenkeliggjort, fordi at det var da mistenkelig hvor opptatt du var av negative sider med innvandring. Hvordan funket det for deg? Nei, du får jo, altså, du blir jo litt, du blir jo stemplet. Det blir du jo. Men samtidig så er jeg veldig sånn, at hvis du har rett, da, at, og hvis du samtidig har god samvittighet, da, at jeg følte jo ikke at det var uedle motiver bak det her, eller at jeg hadde en sånn fordekt strategi som ikke tålte dagens lys, så er jeg egentlig ganske lite skuddredd, da. At da tenker jeg at det er bare å ta debatten. Og akkurat der så følte jeg at jeg kunne ta det med hvem som helst, at dette er ikke, poenget var ganske banalt, dette er ikke statsfinansielt god butikk. Dette vil skape kjempeutfordringer på masse felter i samfunnet. Det vil ha problemer på å skape utfordringer innenfor utdanning, innenfor arbeidsmarkedet, innenfor likhet og forskjeller. Ja. Altså, you name it. Og det tenker jeg er liksom sånn, hvis, altså, du kan ikke være så redd, da. Altså, når du har så rett, ja, så tenker jeg liksom, du lever, det er jo også litt sånn at det hadde sikkert vært lurt av meg, da, altså rent sånn karrieremessig, kanskje, å gjøre noe annet. Mm. Men jeg er ikke lagd for det, da. I hvert fall ikke privat. Jeg kan, altså hvis jeg skulle vært min egen rådgiver, da, karrieremessig, så hadde jeg nok sikkert sagt at du blir ikke, det er ikke, liksom, dette er ikke den kjappe måten å bli redaksjonssjef, da, eller redaktør. Men samtidig så var det jo ikke det som var målet mitt. Målet mitt var jo å skrive noe som var riktig, noe som var sant, og noe som ikke andre turte å skrive. Og det klarte jeg jo. Så jeg nådde jo mitt eget karrieremål, da. Ikke sant? Så jeg er jo sånn, jeg synes jo dette er, og hvis da folk liksom er så kjipe at de vil
komme med personangrep eller karakteristikker på grunn av det, så tenker jeg litt sånn at ja, men det er jo så lavt. At ja, det får de bare komme med. Og så er det og så kan du jo og så lever man bare en gang da. Ikke sant? Så man kan liksom det får være liksom hvor lenge skal du sitte og holde kjeft da? Og det er jo ikke sånn at jeg, altså hvor redd skal du være da? Og det synes jeg apropos du nevnte Solzhenitsyn. Mm. Han holdt jo denne talen da han kom til USA. Mm. Hvor han snakker om hvor feige alle i Vesten er. Yeah. Ikke sant? Og det, den talen var jo noe som traff meg, og som jeg også føler at når du tenker deg hvor modig en fyr som Solzhenitsyn har vært, da. Yeah. Altså, der har du journalist, ikke sant? Der har du folk som virkelig tør skrive, yeah. Og så kommer vi til Norge, og så sitter norske akademikere, da, med feite borgerlige verv på universitetene, yeah. Og sier at de ikke tør si noe om norsk innvandringsdebatt. Yeah. Altså, det er jo så jævlig feigt, da. Ja, men du har helt rett. Da blir jeg liksom sånn at, og så kommer, og det har jeg hatt mange som har kommet til meg og sagt liksom sånn at de vil gjerne at jeg skulle fortsette på det. Ja, selvfølgelig. Ikke sant, at jeg skal kjøre med, mens jeg har jo følt mer sånn at, ja, men jeg har jo sagt det. Det er liksom, jeg har skrevet Aftenlandet, dreide seg mye om det, og jeg har skrevet det, og jeg har vel liksom vært opptatt, og ingen har jo vært i tvil om, men jeg gidder jo ikke liksom, jeg er jo ikke monoman. Jeg vil liksom, jeg vil over, og det tror jeg også er viktig for deg som kunstner, eller som journalist, da, eller som rådgiver, at du er med i utviklingen videre, og ikke blir liksom, ellers så kunne jeg liksom, det kryr jo av liksom monomane blogger på ulike temaer, sånn der, mens den feigheten da, det er vel, og den ser du ikke bare på det feltet der da, der har han vært veldig tydelig, og sikkert også litt sår for mange, for det er jo også en debatt hvor mange har fått føle på konsekvensen av å være på feil side da, i en eller annen forstand, men man har noe i hvert fall, jeg finner i hvert fall en stor glede i å ha hatt rett. Ja, altså, det, altså, det morsomt, synes jeg, liksom, og bare kunne si det til folk, ikke sant? Altså, det er jo liksom, hvis jeg møter, jeg møtte akkurat da den artiklen kom, så møtte jeg en del folk fra Dagens Næringsliv, ja. Som var jævlig arrogante mot de artiklene, ikke sant? Og sånn og sånn, og så er det jo bare sånn å se etter dem at jeg hadde rett, ja. Og du tok feil, ikke sant? Jeg skrev en mye bedre artikkel enn det du klarte. Og så kan du mene, og så kan du da gjerne, og det finner jeg i min enfoldighet da, stor glede i. Ja, og så er det jo sånn, liksom, den greiste måten å få scoop-prisen, er jo, mest lavhengende frukten, er jo liksom å finne ut om det er noen på Stortinget som har brukt mer sukker i kaffen enn det de egentlig burde gjøre, og så liksom å oute dem da, for et eller annet som egentlig er ganske lite, men det er liksom helt innenfor. Jeg synes det er sånn morsomt i vår samtid at, ikke sant, hvor tapper er du hvis du alter Holberg for å ha hatt holdninger som var helt gjengse på den tiden Holberg levde? For det er jo liksom et sånt tegn i tiden at folk blir så forbannet tappere når de skal holde dommedag over historiske skikkelser, liksom, om var Churchill smårasistisk? Ja, han var smårasistisk, men han levde i en storrasistisk tid, så liksom, han var mye bedre enn sin samtid. Hadde Holberg investert i selskaper som også drev med slavehandel? Jepp, men det var vanskelig å komme unna det på børsen på den tiden, liksom. Men den der, hvordan folk liksom hever seg opp over å være liksom moralsk, eller klare å være mer 2022-moralsk enn det folk som levde for 100 eller 200 år siden, samtidig som de samme menneskene våger ikke å plukke noe særlig ved vår egen tids livsløgner, og de er det mange av, altså. Ja, det er jo fordi at dette opprøret vårt, da, har jo blitt så til de grader institusjonalisert at de som tar klima, da, for å ta noe, at du har denne Extinction Rebellion eller lignende sånne, egentlig, som er at vi alle er opptatt av klima, og så er de en slags vår tids kalvinister, da, altså de reneste av de rene, ja, ja. Som egentlig bare viderefører det vi alle mener, men de er liksom, de er våre
de er våre mennesker i niqab da, kan du si. De tar den helt ut. De tar, kunst. Ja, de liksom, de setter det helt på spissen. Mens det er jo et, det er jo et så opprør som er så blodfattig da, i form av risiko, ikke sant? Du risikerer 10-15 tusen. Mens hvis du virkelig, hvis du virkelig skulle være opptatt av å gjøre noe med klima da, så måtte du pelle deg ned til Kina og boykotte et kullkraftverk der. Og si liksom at dette, dette stopper vi. Ikke sant? Altså gjør noe som, gjør noe som bringer deg, vis motet til en Solzhenitsyn da. Fly til Beijing og begynne å angripe kunst. Sett i gang. Ja, for dette, der ville du jo, der ville du få en motreaksjon, og der er det jo også liksom, det, hvor den meste parten av verdens utslipp finner sted, så her vil det jo være, men det vil du jo aldri gjøre, ikke sant? Nei, altså, vi, fordi at det er jo, det er bare en, et uttrykk for en offisiell religion allerede, da. Sånn at de vil jo egentlig ikke, de vil jo egentlig ikke ta noe risiko, ikke sant? De vil, det er bare en rett tronhet, da, en sånn fariseerskhet, det er jo ikke noe egentlig opprør, og det er litt sånn som jeg også leser, jeg synes jo Greta Thunberg er et godt eksempel, fordi at der har du en sånn, at det er bare å skolestreike, og det er litt, uansett samfunnsproblem i Vesten, så mener vi egentlig at det bare er viljen det står på. At bare vi, bare jeg setter meg ned og protesterer, og så skal noen andre løse problemet. Men det er jo det, du skriver jo masse om dette i begge bøkene, både i Aftenlandet og i Der Natt, så er det en ting som går igjennom, synes jeg da, det er jo den savnet etter autoritet. Det at, for det, det du viser til er jo, og jeg tror du har veldig rett når det gjelder klimabevegelsen, at det er barnets reaksjoner, at man må liksom få pappa til å gjøre noe med dette. Jeg må vise hvor sint jeg er, så jeg skriker og utagerer og legger meg ned og spriller med beina og sier jeg vil ikke gå med på ski. Men så er det det, du, det Ola Asbjørn sier er at det er ikke noen pappa her lenger. Det er ikke liksom, du refererer til et samfunn som kanskje var sånn at det var en gjeng med ganske strenge menn som satt med spakene, ikke sant? Men det er ikke sånn lenger. Autoriteten har bare... Ja, og, det, og sannsynligvis så har det, i hvert fall disse problemene her, har det aldri vært en sånn autoritet. For at jeg mener, hvis du virkelig skal løse noe med klima, gjøre noe med klimautfordringen, da, så er jo problemet, og det klarer vi nesten ikke å forholde oss til, det er jo det at, at energi fordrer fossil energi. Og energi trenger vi for å gjøre livet bedre og utholde det i det hele tatt. Yeah. Ikke sant? Du ser jo bare hva denne strømkrisen har gjort med oppslutningen til Miljøpartiet De Grønne i Norge. Og så kan du da tenke deg hva dette vil gjøre i andre land over kloden. Så med andre ord, hvis du virkelig skal gjøre noe, så måtte du jo komme på skolen klokka 6 om morgenen da, og lære deg fysikk og naturfag, og lage bedre kjernereaktorer, bedre solceller, bedre batterier, altså virkelig forandre verden ordentlig. Yeah. Ikke sant? Du kan ikke bare, liksom politikk i Vesten er blitt at vi står på gata og ber alle andre fikse opp for oss, da. Yeah. Og samtidig som vi da den ene dagen, altså du har jo mennesker som uten blyksel, på den ene dagen så vil de at støtter de lærerstreiken, og på neste dagen så vil de legge ned, altså det vil si liksom bedre lønns- og arbeidsbetingelser for norske lærere, og neste dag så vil de helst liksom at vi skal kutte ut olje og gass i dag. Ja, helst i morgen. Ikke sant, eller i morgen. Ja. Og så mener de to tingene samtidig. Ja. Og dette er, ikke sant, dette er bare sånn tøys da. Ja, men, som men, gjør at... Men la meg gjøre et eksempel, for liksom, en ting er jo liksom at alle vet jo at, at velgerne vil ha stekt snø. De føler ikke noe behov for å være liksom, at deres standpunkter på en eller annen måte må avstemmes mot hverandre. Og det gir seg jo utslag i at alle mener jo at alle andre burde fly mindre. Men jeg har lyst til å fly like mye som det jeg gjør, ikke sant? Men jeg synes det er så morsomt. Akkurat nå så foregår jo COP27 i Sharm el-Sheikh. Og der ser vi da liksom det norske standpunktet er, ikke sant, at man sier da, man bare postulerer at teknologien finnes der. Nei, det gjør den ikke.
teknologien som kan man erstatte fossilt drivstoff finnes ikke. Vi kommer ikke i mål på sol og vind. Det gjør vi ikke. Ikke sant? Det vet alle. Og det grunnen til at India og Kina industrialiserer på den måten de gjør. Så da sier vi at vi vet hva løsningen er. Selv om vi har fått ganske store gode indikasjoner på at det kommer ikke til å holde. Hvorfor sier vi det? Fordi at kjernekraft blir så forbanna vanskelig, vet du. Folk blir så sure og sånne ting. Og så andre er den store rapporten som sier at vi kommer ikke til å nå 1,5%-målet. Ok? Og det sier de fra FN og sånne ting. Og hva er den norske posisjonen? Vi må ikke gi opp 1,5%-målet. Og så må man si, liksom, men faen heller, det var jo nettopp den rapporten vi fikk, vitenskapsmennene sier at vi ikke kommer til å nå det målet, det må vi jo forholde oss til. Nei. For det er som du sier, det er et aspekt av religion, om at vi må klamre oss til et urealistisk mål, for det er det målet vi har. Ja, det er, altså klimadebatt, norsk klimadebatt er jo så... Jeg tenkte hvis man skulle gjøre et bilde på hvorfor det går så galt, da, så tenker jeg at økonomene har jo lenge sagt hva som ville være løsningen her. At det ville være enten et kvotesystem på utslipp av klimagasser, hvor man fikk satt liksom en markedspris på dette, eller en avgift, da. Og begge de to løsningene kan det liksom i teorien løse problemet. Og så er problemet at denne avgiften her burde settes globalt. For ellers så får du ikke, så vil du få så store industrilekkasjer og handelslekkasjer at liksom de landene med dårligst eller med billigst utslipp da ville vinne konkurransen. Og så ble det etter hvert opplest og vedtatt at den veien her, det her blir vi ikke enige om. Og så parkerte man egentlig det, og så ble man enige om Parisavtalen, da, som er en sånn avtale om at vi ikke skal ha en avtale, men alle landene bare melder inn sin måte å nå dette på. Mm. Setter målet, altså får alle finne veien selv. Og, eller for å si det på en annen måte, da, at vi klarte ikke å bli enige om den billige, rasjonelle måten å gjøre det på, så nå skal alle for seg gjøre det på sin irrasjonelle og dyre måte. Ja. Og for meg så er det helt åpenbart at når vi ikke klarer å bli enige om den rasjonelle og effektive måten å gjøre det på, så kommer vi i hvert fall ikke til å klare det. Og da, når da det er opp til alle landene selv, da, så blir det liksom, i Norge så får vi en elbilpolitikk som koster oss 25 milliarder i året, og som kanskje hjelper å flytte frem elbilpolitikken, men nå ser du nå den nye svenske regjeringen legger jo om, så hva skjer egentlig der? Du har, i Norge så har du da fått elektrifisering av sokkelen, som bare flytter utslippene ut, og så har du landbruket som bare ligger flatt, og så holder alle landene på den måten her, i tillegg til at vi da i Europa er blitt enige om at dette skal vi kutte i prosent. Så vi sier at liksom, Europa skal kutte 55%, og da skal Norge, som allerede har elektrifisert hele kraftforsyningen sin, skal også kutte 55%. Så de sier seg selv at mens Europa kan da erstatte en del kull og gass med vind og sol, som blir relativt rimelig kutt, så skal da Norge over og gjøre de industrielle tunge, dyre kuttene, for vi skal også kutte 55%. Og liksom, det er jo en sånn, det er en sånn grunnleggende, dårlig forståelse av hva prosenter egner seg til, da. At det er sånn helt åpenbart at vi ikke kommer til å klare det her. Og samtidig så holder vi oss fast i det, men vi holder oss ikke bare fast i det, vi har jo i Norge, er dette nedfelt i en klimalov? Så det står jo i klimaloven at vi skal ned 50-55%, og nå har vi meldt inn til FN at det skal bli 55%. Så jeg vil jo anta at hvis vi ikke kommer i mål til 2030, da, så vil vi på et eller annet tidspunkt være åpne for klimasøksmål med oljefondet vårt som en veldig attraktiv... Så du kan si liksom at vi binder oss til masten, da. Men vi kommer til å gjøre det på en så jævlig dyr og dårlig måte, da, at dette eksempelet vi har snakket om, for det har det jo vært, Norge skal være foregangslandet. Miljøforegangslandet, ja. Og jeg tror ikke vi kommer til å være noe foregangsland
på noen annen måte enn at dette var en jævlig dyr og dårlig måte å gjøre det på. Ja, men bare ta oss og se på skogsatsingen, ikke sant? Her har vi tungt inn i Indonesia, tungt inn i Brasil. Betaler de masse penger for ikke å hugge ned regnskogen. De tar imot penger, så hugger de ned regnskogen. Og nå da har Bolsonaro nettopp tapt valget for Lula da Silva. Og så de tok alle pengene for å verne regnskogen, og så hugde de den ned, så beholdt penger våre. Hva er Norges reaksjon i denne situasjonen? Vi har blitt lurt en gang. Vi går inn tungt, fanken eller liksom. Nå skal millioner og milliardene flomme til Brasil. Samtidig så viser det seg jo at nyere forskning ikke, det er greiene med at Amazonas er verdens lunger, det stemmer ikke da. Det er mer klimaneutralt. Liksom de slipper ut om det, liksom regnskog slipper ut omtrent like mye CO2 som det den tar opp. Så men allikevel så har vi liksom, vi har forelsket oss i en tanke som sannsynligvis var basert på en feil idé, altså at regnskog er unikt bra for verdens klima og kommer til å suge opp masse CO2, som ikke stemte helt, og samtidig som våre midler, altså betale land med regnskog for ikke å hugge ned, den har vist seg å ha en sånn fatal flaw i det at de tar penger og så hugger de ned regnskogen etterpå, og det så har vi sett både i Indonesia og i Brasil. Får det Norge til å ta rev i seilene? Nei, vi beholder årsaksforklaringen og midlene. Go, go. Ikke sant? Og det er jo gode eksempler på hvorfor jeg mener vi er over i den religiøse sfære, da. Fordi at det der, man er med en gang i, over i den religiøse sfære når rasjonelle argumenter da, egentlig bare kan avfeies. Og det er jo litt dette med Brasil og regnskog eller andre klimatiltak, da. Sånn som i Brasil så regnet man jo på dette at de norske pengene skulle føre til at avskogningen skulle ikke stoppe, men den skulle skje i et lavere tempo enn den ellers ville gjort. Og så var dette lavere tempo når da Bolsonaro kom, så økte dette tempoet igjen, mens nå skal avskogningen da sannsynligvis fortsette i et lavere tempo. Men det som det dreier seg om i moral, eller i en religiøs sfære, er jo ikke om dette faktisk hjelper eller ei. For det ser du jo i hele bistands... Ikke sant? Det er jo ikke noe sånn at bistands-Norge forteller hvor mange de hjelper, eller hvor mange som får det bedre, eller at de holder frem land som er blitt rike med bistand. For det finnes ikke. Nei, det er bare... Det er bare å si at man har den rette intensjonen, ikke sant? Så det er en, og det er jo veldig typisk. Jeg tenker at når du ser da hvem som fyller opp bistands-Norge, da, så tar du Jan Egeland, er vel sønn av en biskop, eller nevøen til en biskop, nevøen, et eller annet. Du har Dagfinn Høybråten i Kirkens Nødhjelp, ikke sant? Du har hele denne her ganske, egentlig, synes jeg, ganske sånn, klamme suppa da av folk som ikke gjør så mye selv, ikke sant? Altså de er ganske karrierebevisste, selvopptatt, høy ego, ikke sant? Altså, fint hus, god inntekt. Ja, altså dette er ikke folk som liksom lever i det er ikke mor Teresa livsstil. Nei. For å si det sånn. Men samtidig så er de veldig opptatt av å være snille med andres penger da. Og da kommer denne her og der kommer nok der hvor jeg, det jeg skriver om da, er litt det jeg prøver å være en sånn, men det er fryktelig vanskelig å være uten religion da. Det er vanskelig å være uten religion. Og jeg tror nesten ikke det er mulig, for at vi, om du avviser kristendommen, eller om du et eller annet livssyn, så ender du fort med en sekulær religion da. Og sekulære religioner, det tror jeg vi ser i Norge, kan være veldig ekstreme, da. Det så vi jo under Sovjet. Ja, men så woke er jo ferdig med å bli et samlet verdisystem, der liksom klima og rasisme og transseksuelle rettigheter, alt sammen liksom passer sammen innenfor en sånn kvasimoralsk ramme. Men jeg synes det er interessant i din andre store bok, Aftenlandet, for de som ikke vet det, så er det Europa er Aftenlandet på grunn av at solen står opp i øst og går ned i vest, og det er derfor Japan er den oppadstigende sols rike, og vi er Aftenlandet. Men i Aftenlandet så viser du, igjen så er du på den
tapet av mening som har blitt ledsaget av den økonomiske orden, for du er jo marxist i den forstand. Men du er jo det. Altså, du er veldig opptatt av hvordan økonomien former menneskene som lever innenfor for økonomien, vel riktig å si. Men når du, i denne så er, det, så er du opptatt av islamisme som en slags anklage da, mot et fragmentert Europa, der liksom at de har mange utfordringer, men mening har de, og det er det vi mangler på sett og vis. Men det var liksom ikke islamismen som ble liksom det som fikk... For jeg har også skrevet om hvor utrolig fragmentert Europa har blitt opp i løpet av disse to tiårene som ligger bak oss. Hvordan leser du krigen i Ukraina? Tror du at... Liksom for den ene siden så har jo krigen i Ukraina vært veldig meningsdannende i Europa. Det har fått skrudd sammen NATO igjen, gitt fokus på hva NATO skal drive med. Transatlantisk har det fungert, og det har også fungert innad i alle vestlige land. Du er for Ukraina, jeg er for Ukraina, vi er alle for Ukraina. Det er ingen som sier liksom at jeg synes faktisk at Russland har noen gode poeng. Det er ingen som synes det, ikke sant? Hvordan ser du dette fremover? Kan du se noen fare ved dette, eller kommer dette til å være en... For i Aftenlandet så er det jo sånn at du beskriver liksom at man får sånne blaff av mening som flammer ut og ofte etterlater seg et større mørke enn før. Kan Ukraina bli noen ting som kan bli vrient det også? Jeg merker at det er jo fryktelig vanskelig å spå om, fordi at jeg føler jo at på en forstand så er jeg veldig enig med deg at det er noe fryktelig løfterikt over det som skjer i Ukraina. At det forener oss, og det gir en følelse av at vi tross alt står for noe da, som er viktig. Og ikke minst så er jo det noe ukrainerne selv gjør, ved at de viser, snakket med noen flyktninger fra Ukraina forrige uke, som kom fra langt øst og nord i Ukraina, så egentlig på grensen mot Russland. Og hvis som hadde snakket russisk hjemme, men som de sa nå, at nå snakket de bare ukrainsk. Sånn at liksom, de velger en vestlig europeisk identitet da. Og i det myldre av familiehistorier og forskjellige etnisiteter som de er da, så velger de seg at nå er de liksom ukrainske. Som er fint. Som viser en kraft i dette. Men samtidig så føler jeg jo at dette er jo enda en slags dette litt sånn blodløse europeiske prosjektet, da. For å si det sånn. Jeg føler jo ikke heller at det kommer noe sånn vitalitet ut av dette. Altså, jeg tror jo ikke det kommer til å bli en når dette her på et eller annet tidspunkt dør hen, da. Om det stivner i frontlinjer, eller det blir en våpenhvile, eller om Putin skulle bli erstattet i et kupp, Gud vet hva, at vi da har fått en sånn gjenfødelse i Europa, da. Et nytt fokus, enn noe samlet eller, som, ja. Nei, altså kanskje jeg er for pessimistisk, da. Men til det så tror jeg at vi er for fragmenterte, da. Og så tror jeg heller ikke på denne her... Jeg er fryktelig... Jeg føler jo at Europas styrke, da, er jo på mange måter mange nasjonalstater som konkurrerer mot hverandre. Og så kan man si at den konkurransen tippet innimellom over i storkriger, da, som ble helt forferdelig. Men at den konkurransen skapte en voldsom vitalitet, da. Hvor det ikke var liksom T-kontoen blir oppfunnet i Nord-Italia, og det er så jævlig nyttig at nederlenderne tar over det og begynner å sende ut, og da kjører britene på, og så lager de kullindustrien, og det tenker tyskerne at dette må vi også få til, og så kjører alle videre i en sånn voldsom eruptiv kraft, da.
Det, men det den, altså, den stygge sannheten er jo også at krig har jo vært enormt innovasjonsdrivende, for det, liksom den, det du beskriver her blir jo satt på speed under en krig, for der er det jo sånn at hvis din stridsvogn kjører 10 kilometer saktere og har tynnere panser, så er det, så taper du. Ikke sant, du er ferdig, så du må bare lære hvordan det er, den T-34-en, den må vi bare få grepe på med en gang, ikke sant? Så liksom, det var en sånn... Og så er det, også i tillegg så føler jeg at Ukraina da, det er jo ikke... Det er jo ikke Europa som berger Ukraina. Jeg tror at dette er først og fremst liksom, så er det USA, og så er det Storbritannia, og dernest er det Tyskland og Frankrike som hiver seg med. Men hvis vi ser for oss at dette hadde vært overlatt til EU, da, at dette hadde vært Macron, så tror jeg Ukraina hadde vært ferdig. For å si det sånn. Jeg tror du leser en fantastisk, jeg må fortelle deg, leser en helt fantastisk bok som heter Byzantium Endures, som handler om borgerkrigen i Ukraina 1919-21, og der er en av, mye av det handler om den britiske intervensjonsstyrken som Churchill sender til Ukraina, så de har sendt disse her gigantiske, du vet, disse stridsvognene fra Første verdenskrig, som jo klunker seg fremover litt 15 kilometer i timen, og så har de ikke tatt høyde for hvor jævla svært Ukraina er, ikke sant? Så de får lastet dem i Odessa, ok, og kjører nordover, men det er jo sånn vanvittige distanser, ikke sant? Så denne britiske intervensjonsstyrken blir bare svelget av Ukraina. Hvor er det? Ja, liksom, er det en million av dem? Nei, det er bare noen tusen mann. Ja, der kan de være hvor som helst, liksom. Det er så kjempedistanser, ikke sant? Og det er jo amerikanerne samtidig intervenerer i Vladivostok. Det er ikke første gang vi dypper tærne i dette vannet, det er det jeg forsøker å si til liksom, mine ukrainske venner i Kiev, er at, ikke sant, dere må vite det at liksom, hva har dere til felles med Bosnia, Irak og Afghanistan? Det dere har til felles er at Vesten har fortalt dere at vi kommer til å gi ubegrenset med styrke, med støtte. Det finnes ingen grenser for hvor langt vi vil gå for å støtte din sak, sa vi til bosnierne, sa vi til afghanerne, sa vi til irakerne, sier vi nå til ukrainerne. Og så sier jeg at dere må være klare over at på et eller annet tidspunkt så kommer denne støtten til å ta slutt, på grunn av at hvor ofte nevner den amerikanske presidenten disse tre landene som var så viktige i løpet av vår levetid, Bosnia, Irak, Afghanistan, nevnes aldri. Aldri, de offrer det ikke en tanke, ikke engang i uka engang. Og det er liksom det som bekymrer meg her, er at det er litt annet som er Vesten, at vi er skikkelig engasjert til vi ikke er engasjert lenger, og jeg er ikke helt sikker på at ukrainerne vet det. Nei, den er ganske dyster. Og så skjer det jo en... Det er jo en... Men Russland er på en måte... Jeg sliter jo... Hvis jeg skulle blitt optimist, da, så var jo det hvis man kunne tenke seg at det kom en revolusjon i Russland som hadde en sånn Peter den Store fortegn, da. Men Putin vil jo være Peter den Store. Har du sett, de har bygd det kjempesvære Peter den Store monumentet i Moskva. Borgermesteren der bygde det. Og Peter den Store der, ansiktstrekkene, han sitter jo på stoppen, han er en sånn kjempesvær mast med Peter den Store på toppen, og liksom holder fast i masta. Og ansiktet ligner litt på Putin, skjønner du? Ja, nei, men da mener jeg Peter den Store i den forstand at de virkelig også ville ta inn europeiske institusjoner, da. Og ha den, hvis du ser på... Det er veldig mange som betrakter Russland, som beskriver Russland som noe helt annet. Russland, Russland er et annet sted, og det er en gåte pakket inn i et mysterium, skrevet i kode, og vi kan egentlig aldri forstå det, og det er asiatisk, og det er litt europeisk, og det er det nye Rom, og det er helt... mens jeg tenker... jeg er vel litt mer den at hvis Første verdenskrig hadde tatt slutt i 1916, da, så kan man veldig fort se for seg at du hadde fått en ikke-bolsjevikisk revolusjon i Russland, og ting ville gått helt annerledes. Altså at Kaletskis revolusjon hadde fungert, og Lenin ikke hadde gjort det han gjorde i oktober. Lenin hadde ikke fått det til. Du hadde ikke fått Stalin, du hadde ikke fått... Holdomor, det hadde blitt et helt annet Russland, da.
Og i Aftenlandet så skriver jeg jo en del om Sovjet. Fordi at det jeg bruker der det egentlig denne det denne forståelsen av at både Vesten og Sovjet var to økonomiske systemer da, som egentlig sa glem himmelen, glem det neste livet, men vi skal gi deg himmelen her. Og så viste det seg over tid at Vesten sitt økonomiske system var overlegent da. At det ble mye, ja, de fikk økt levestandard i Sovjet versus å være i livvegen på 1800-tallet, men det var hinsides mye dårligere enn det du fikk til i Vesteuropa eller i USA. Sånn at de tappte. Mens problemet til begge modellene da, er denne her fraværet av mening da, i den, og det føler jeg er himmelropene i, og det var kanskje det som virkelig sviktet i Sovjet etter, og som kanskje har skuffet meg når du møter moderne russere. Da. For at da merker du at det de har tatt fra Vesten har gjerne vært det aller dårligste fra oss i Vesten. Da. Skamløs konsumerisme. Ja, skam, ikke sant? Mens den kulturen da, som levde som en slags frirom fra det totalitære, det ble liksom skylt ut, ikke sant? At hva i all verden skal vi med det? Sånn at jeg er vel mer fristet til å se denne krigen, Ukraina, Russland, som mye mer av en slags sånn avslutning, da, enn en start på noe nytt. For jeg tror at det er jo ganske åpenbart, eller i hvert fall var det åpenbart for meg før det her, da, at jeg var jo ikke jeg var ikke noe optimist for det ukrainske samfunnet på sikt. For du jobbet med Ukraina, har du ikke det? Jo, litt grann som råvaremegler, vært der en del, og da var det fryktelig korrupt, elendig demografi, store forskjeller, masse kleptokrater som forsyner seg, egentlig liksom minner veldig mye om Russland, med den store forskjellen at de bytter president innimellom, mellom en russiskvennlig og en... Og så har du da Russland som har liksom korrupt styrt av KGB, så du har jo en friere press og en åpnere debatt i Ukraina, men ingen av liksom samfunnssystemene slår meg jo som sunne eller funksjonelle eller vitale, og hele tiden med en hjerneflukt av smarte folk. Da. Og som jeg vil anta at nå skjer jo det, ene er at veldig mange av de beste i begge landene dør ved fronten, ikke sant? Altså de patriotene med et godt hode da, melder seg kanskje, i begge land. Og i tillegg så er det da de med enda bedre hoder, de stikker vel, hvis de kan. 200.000 av universitetsutdannede russere som har stukket. Ikke sant? Og det er jo land som ikke egentlig har råd til det her. Da. Altså denne... og det tenker jeg også er en sånn ting som vi ikke snakker om er... Sånn som i Norge er jo... Jeg har jo skrevet ned om ikke-vestlig innvandring, men hva gjør for eksempel den store innvandringen fra Østeuropa? Da? Hva gjør den med land som Estland, Latvia, Litauen på sikt? Altså, hvordan blir det med disse landene her når alle stikker, og hva skjer da? Men må ikke tenke på at ikke alt i denne verden er jo negativt. Jeg tok og snakket med en av mine beste kamerater, kom fra en ganske hardcore IRA-familie fra Nord-Irland. Og så pratet jeg om hvordan går det i Nord og sånne ting. Han sa, det var bare greit, liksom, det hele IRA-greiene er over. Og så sier han at, du skjønner det, Aslan, at ja, vi er endelig kommet til flertall. Hæ? Ja, vi katolikkene, vi er kommet til flertall i Nord-Irland. Og det var jo noen ting vi pratet om, at den dagen vi kommer i flertall, fy fader, da skal de få, liksom. Da er vi ikke minoritet lenger, da vinner vi valgene. Men... Så viser det at ganske mange av dette flertallet var faen meg polakker, som jo også er katolikker, men de er ikke sekteriske. Så de blir jo ikke med på hele denne sin fein-greia, liksom. De er jo bare der for å jobbe og stå på morgenen, og liksom, ja, de er katolikker, men har ikke noe hat mot protestanter i det hele tatt. Og
det å sende inn noen 10.000 med noen 100.000 av polakker har faktisk dempet hele den sekteriske greia i Nord-Irland, som egentlig er positivt. Ja, men hva gjør det med men hva gjør det med Polen da, på sikt? Hva gjør det med de landene der? Det gjør Polen der? Mye mer konservativt, og det er jo liksom problemet for polakkene er at veldig mange av de liberale borgerne er i utlendighet eller har allerede emigrert, og så er det ultrakonservative bondelandet som det just stemmer inn Fidesz og deres liksom lov- og rettferdighetspartiet i Polen, som jo gjør at vi får et langt mer konservativ Polen, uten at jeg tror at det er det store problemet. Min utfordring er jo liksom det som du beskriver i Aftenlandet, og det er at liksom hvis man skal beskrive det store bildet, så er det store bildet er at de gamle fortellingene, de gamle institusjonene og enhetene som holdt livet på plass på en eller annen måte i Europa, har vært dels under demontering, dels har de bare forvitret på egen hånd, og her står vi tilbake i et Europa uten mening. Og så kan det kan jo få mening på i sånne blaff der vi liksom at Russland invaderer Ukraina, det gir jo mening å støtte Ukraina hvis fanken gjør det. Men så er det liksom, det funker ikke helt. Ser du noen vei ut for at du sier liksom at det, jeg er jo enig med deg, at jeg tror at Europas, hvorfor oppstod sivilisasjon med stor S i nettopp vår del av verden? For dette er så forbannet mange stater her. Og med all den konkurransen så skaper det en helt unikt innovasjonsvennlig kultur. Jeg tror ikke at det handler om rase eller kultur nødvendigvis engang. Jeg tror det er bare det at man hadde dette labbeeksperimentet akkurat her, og så hadde vi ikke den klamme hånden til imperiet. Men imperiet har kommet, gutten min. Det heter EU. Og EU skal liksom styre konkurransen, sånn som kommunistene forsøkte å gjøre det. At nei, skal vi liksom ordne opp i dette? Men så får du jo ikke veksten på samme måte som kommunistene, samtidig som at de gamle greiene, som kirken og ekteskap og kjærligheten, kulturen da, Shakespeare for fanken liksom. Det er ingen av dette her som binder oss sammen lenger. Hvordan ser du veien fremover? Kommer det en ny religion? Jeg tror... Altså, vi har jo en ny religion. Det er jo litt av poenget mitt i... Nå skremmer du meg. Jeg håper at du ikke skulle si det. Den har jo allerede kommet, og men den er jo en stor del av problemet da. Ja. For det er jo, som alle imperier, så har det jo... Men jeg tror at denne... altså, hvis ting ikke er bærekraftig, da, så kommer det til å falle sammen. Og det tror jeg... Og der tror jeg vel egentlig... Altså, ta Brexit for eksempel nå. Nå er jo veldig mange opptatt av at Brexit viser hvor håpløst det er å bryte ut av EU. Og da tenker jeg at kanskje gjør det det. Men om 10 år, så ser vi det tydeligere. Om kanskje da britene har klart å gjenreise en slags fungerende nasjonalstat innenfor dette. Det kommer jo til å være veldig problematisk for EU, hvis det funker. Ja, og i så fall så tror jeg også at den rollen britene spilte i EU, da, den tror jeg ikke kommer til å gjøre EU mer... altså enklere for andre land, og så tror jeg også at hvis du ser da på et land som Tyskland da, så føler jeg at Tyskland har også en sånn grad av dysfunksjonalitet da, bakt inn i seg at de kommer til å slite veldig stort om 10 år, og du har nå en sånn denne enorme planøkonomien da, som skal gjennomføre dette grønne skiftet her, og som jeg sa tidligere, at vi nå vedtar, altså vi klarte ikke å bli enige om en effektiv og rasjonell måte å gjøre dette på, så nå skal vi heller gjøre det på en dyr og irrasjonell måte, med alle mulige teknologisatsninger og ulike... taksonomier og Gud vet hva man kaller det, som i hvert fall så kommer det til å gjøre dette skiftet her mye, mye dyrere. Ja, også at vi skal lyve for oss selv. Ja, og det kommer til å avindustrialisere Europa da. Hvis vi kommer til å ha verdens dyreste energi. Og det er ikke bærekraftig. Altså det kommer til å bli en smertefull prosess da. Og hvordan den prosessen faller ut, da,
hvis man da klarer å enes om en eller annen form for for konkurranse mellom nasjonalstater, men jeg tror også det er kanskje gamle liberalisten i meg da, for det er jo også noe med denne velferdsstaten vi er blitt så glad i Europa da, hvis vi skal ha en verdi alle i Norge inklusiv meg selv er veldig opptatt av, så er jo velferdsstaten. Men ulempen med velferdsstaten er jo også at den er litt den er litt drømmen om sanatoriumet da. Ikke sant? Sånn at liksom at en dag så liksom hvis ting går gærent da, så skal vi alle kunne ha et eller annet trollfjell hvor vi sitter og ser utover og tar et glass vin mens vi venter på slutten. Og hvor mens den der virkelig sånn knallharde konkurransen som du beskriver da, hvor nye ting vokser frem. Og det er jo ikke noe sånn synonym, altså vi, i Europa så tror jeg rett og slett vi er veldig opptatt av å få det behagelig da. Og jeg tror at det å eller for meg selv da, du spurte litt om energi, jeg tenker jo sånn at behagelighet og ro og lykke da, det er jo sånne ting jeg egentlig ikke har søkt etter i mitt eget liv da, i en forstand som paradoksalt, mens jeg er mye mer opptatt av verdi da, mening og har vært ganske en sånn høy risikotype da. Men var du et veldig moralsk barn? Nei, det vil jeg ikke si. Sånn, hva mener du med moralsk barn? Sånn, nei, for det er jo sånn, hvis man skulle være litt utrivelig mot Olav Bjørne, så er det jo sånn at liksom, din avsky for dobbeltmoral og hykleri peker henne imot en ganske sånn akutt moral som må ligge i deg også. Du liker ikke bullshit, du liker ikke bli løyet for, du liker ikke liksom løgnene vi forteller hverandre, men så det må være et slags grunnfjell også i deg, der du faktisk er opptatt av rett og galt. Ja, jeg er i hvert fall opptatt av rett og galt, men jeg er i hvert fall opptatt av sant og usant da. Ja. For å si det sånn, for det føler jeg er mye mer håndterbare størrelser da, enn rett og galt. Rett og galt er da dukker opp masse gråsoner, men liksom enten så skjedde noe, eller så skjedde det ikke. Enten så er det du sier sant, eller det er ikke sant. Der føler jeg det er mye enklere å jobbe binært da. Men når du da er på seg selv, liksom, det er jo litt... Det er jo litt derfor man velger romaner, da, er jo at det å skrive romaner er jo, var jo Ibsen, var det vel, som sa at det er som å holde dommedag over seg selv. Ja. Og det er det jo. Og så er man jo alltid da, vi driver jo alle og generaliserer ut ifra, for å vende tilbake til Solzhenitsyn, en av de tingene jeg siterer fra ham i Aftenlandet, er jo denne at det finnes like mange sentrum i verden som det finnes mennesker. Det er en av de mest sånn geniale setningene jeg vet om. Og det er jo litt at vi har jo, alle har jo bare dette her ene vinduet da. Og så sitter vi og ekstrapolerer fra vår lille utsikt da. Og så gjelder det da å være så åpen som mulig og snakke med mennesker og prøve å få innblikk i hva andre ser da. Ikke sant? Men man må også være empatisk. Ja. Men så Olav Bjørne, nå skal vi gå inn for landing, men jeg tenkte lytterne og seerne må få lov til å få en siste innsikt av deg. Vi har diskutert et Europa som er fragmentert, og som trolig ikke kommer til å finne en ny mening i Ukraina-krigen. Hvor mye av det vi burde ha lært har vi glemt. Hva er det Europa ikke gjør som, hvis du bare kunne si én ting, som du gjerne skulle ha fiksa, det er en sånn som Europa burde gjøre, og som vi faktisk ikke gjør, eller Norge. Du kan velge selv. En ting som... Det kan være om naturressurser vi burde utnytte, det kan være, være tanker vi praktiserer, institusjoner vi burde bygge. Jeg tror den store feilen vi gjør i Europa, det er den at vi etterligner USA, at vi sier at
europeiske, altså USA ble så ledende da, innenfor universiteter, innenfor økonomi, alt, at det ble liksom opplest og betatt at hvis vi skal kunne konkurrere, så må vi bli Europas forente stater, da. Mm. Og så skal Belgia bli som Wyoming, og Italia skal bli Florida. Mm. Og så skal vi få den samme dynamikken. Mm. Og den tanken, altså, hvis du ser innenfor for eksempel denne nettverksøkonomien, da, så er det sånn åpenbart at med en gang et nettverksselskap, liksom, hvis du lykkes i Norge, så er du mikrob. Men hvis du da, sånn som i Norge, så hadde du dette, du hadde jo sånne små sosiale medier i Norge også. Du hadde sånn nettby, og så hadde du, jeg husker ikke hva det andre het, men Underskog var det vel? Underskog, ja. Som var sånn før Facebook, og som var veldig kult. Men det er klart, når du da får Facebook i USA, så kommer liksom Facebook, og så bare tar de over Norge. For at det er den nettverkseffekten av å være stor. Og så, men i stedet for liksom, så tror jeg vi i Europa skulle hatt fokus på å lage ikke et nytt USA, da. At vi skulle funnet ut at nei, liksom, vi skal dyrke disse nasjonalstatene og, som også fødte USA, da. At vi skal bli tro mot det, mens denne Napoleon-tankegangen, da, den, og det er kanskje der jeg tenker er skremmende med Ukraina, at vi nå, for det kjenner jeg hos meg selv, at jeg føler en sånn, kanskje er dette den europeiske timen? Mm. Ikke sant? Skal vi nå tre frem, ikke som nordmenn, eller svensker, eller italienere, eller ukrainere, men som europæere? Ikke sant? Og, du husker Jacques Paus i 1992, sier den luxemburgske utenriksministeren, som naturligvis da tar leder for rådet. «This is the hour of Europe, not of the Americans», sier han. «Det er Europa som skal fikse den jugoslaviske borgerkrigen». Det var 92, det var før den ordentlig startet. Ja, og jeg tror, ja, jeg tror den ideen, da, at, og i tillegg, så er jo ikke USA lenger dette idealet. Hvis du ser, i hvert fall hvis du legger til grunn Thomas Seltzer sin beskrivelse av USA, da, så er det veldig vanskelig å ha USA som vi hadde i vår ungdom, da. Det er liksom... Men det er i hvert fall ikke forenende med den velferdsstaten som du påpeker, ikke sant? Europa utgjør 7% av verdens befolkning og står for 50% av alle verdens velferdsutgifter, så vi har de dyreste velferdsstatene, og vi har ikke råd til dem lenger. Og det er jo liksom at og hvis det finnes noe mening, så er jeg helt enig med deg, mening er velferdsstaten. Hvis vi skal ha en religion som allerede er etablert, velferdsstaten. Ja, men så er det jo den saken med Amerika, og det er noe man ofte glemmer er at Amerika er, det er brutalt. Og det er også noe av deres seiersoppskrift, er den utrolig brutaliteten som ligger i den amerikanske kapitalismen, som er en sånn der skyld-deg-sjæl-type. Du ser jo nå bare med Elon Musk, ikke sant? Sparke 50%. Ja. Altså, du kan jo tenke, altså... I Norge ville jo, jeg kan jo aldri tenke meg at hvis noen hadde fått kjøpe opp Hydro da, og så sparke halvparten i løpet av en uke. Ja, eller for eksempel det, bare si at staten sa, nå bare kutter vi ut halvparten av, liksom i Norge så er det rundt 100 bistandsorganisasjoner. Hvis staten sier at det er alt for mange, alt for mye av pengene som brukes på ikke å hjelpe folk i den fattige verden, alt for mye brukes her. 50% av dere er rett vekk fra budsjettet nå, skal liksom, vi satser på de vi jobber best sammen med. Så det burde være fanken med lavterskeltilbud. Umulig, ikke sant? Og det er jo det som er liksom det jeg ser med Europa, er et Europa som liksom som har spent seg fast i sin egen sånn der asyljakke, ikke sant? Men ikke klarer, hva gjør du med hendene spent fast på beina? Men du, kan du være mer spesifikk? Hvordan kan man bryte ut av denne tanken, da? Denne her amerikanske allegorien, hvis vi sier at vi skal bryte ut av allegorien? Nei, jeg vet ikke. Dette blir sånn... Dette er jo sånn som er håpløst, for at det, altså, verden, det er så mye... Utfallsrommet er så mye større enn vi klarer å overskue, da. Mm. Og det kommer til å skje så mye uventet som dukker opp. Men det er jo... Hvis det er et eller annet jeg er litt optimist med, da, så er det i den grad vi klarer å holde på en åpen, fri samtale. Altså, som er ordentlig fri. For der føler jeg at det ligger en sånn enorm styrke da, i det å... Der ser du vel forskjellen på Ukraina og Russland.
at de har hatt en politisk debatt da. De har hatt folk som sier, som kan ved valg bytte ut den ene kleptokraten, og så kommer det en ny kleptokrat, men da kan de bytte ut ham også. Og så over tid så får vi kanskje får vi kanskje ryddet opp i det. Men og ser du verden over tid da, så tror jeg jo at etter hvert som altså kunnskap fryktelig vanskelig å kontrollere da. Når du først har liksom fått kunnskap inn i et rom, inn i et system, så blir det vanskelig å ta for eksempel Kina nå da. Nå virker det allerede som om at han, Jinping da, legger så klamme hender da, over Kina, og over hva som kan sies der, at det kanskje truer den kinesiske vekstmodellen da. Og at vi hele tiden, gitt at vi snakker så mye om problemene, så virker våre problemer så store, mens de snakker ikke om sine problemer, så de virker så små. Ja, der blir det noe sånn skjevt. Så grunnleggende sett så er jeg vel egentlig en optimist, da, gitt at vi må bare fortsette å ta alle de ubehagelige. Men i den grad denne woke bevegelsen eller hva denne politisk korrektheten da, skulle feste seg, liksom, så ville jo det være sånn kjempeproblem. Men jeg tror jo ikke den kommer til å gjøre det, for at den er så teit, ikke sant? Den er så teit, og den er så feilaktig, og den kommer til å bli sprengt innifra, da. Ja, selvfølgelig. Ja, men det er utrolig positivt at du sier det, Olas Bjørnes. Jeg vil takke deg for at du kommer med en så utrolig positiv, for jeg mener at dette var en genuin positiv konklusjon. Jeg tror at frie, åpne samfunn i debatt med seg selv vil kunne møte den uoverskuelige utfordringene som vi vil få i fanget. Vi vet ikke hva det vil være, men vi vet at det kommer til å bli vrient. Og jeg er helt enig med deg, liksom, at det er det vi må klamre oss til. Er jo liksom så lenge vi kan være uenige med hverandre, så lenge vi holder liksom religionsfriheten, trykkefriheten, talfriheten høyt, så kan ikke noe av dette ramme oss. Jeg er helt enig med deg også at woke, de burde selge det et annet sted, for vi er ikke den type samfunn. Jeg tror at det er begrenset for hvor mye opptak det kan være for woke-intoleranse i frie samfunn. Jeg tror at man kan flørte litt med det på college, sånn som mange gjør med mangt på college. Men jeg tror at når man kommer i kontakt med virkeligheten, så kommer de veldig mange til å ende opp i samme leir som Olas Bjørnes. Olas Bjørn, det har vært en ære og en glede å ha deg her på Torjus-teamet. Tusen takk.